Nå skal vi på eksklusivt besøk. Vi skal hjem til et av de viktigste black metal-bandene I Norge, Dark Throne. Det nemlig Fenris som I dag får lov til å velge den plata som betyr mest for han I samlinga si. Fikk den av onkeren min. Jeg var tre. Uriah Heep, Sweet Freedom. Dynamikken. Jeg husker at når jeg var liten så fikk jeg ikke lov å høre på høyt da. Så da var det her så lavt at jeg nesten ikke hørte noe. Og så midt I låta så det like lavt som starten igjen da. Så var det sånn... Så ble det stille I 30 sekunder og bare... Hæ? Nå kommer lov tilbake igjen! Det var dritkul, like kul hver gang. Skjevt altså. Hvilken dynamikk. Jeg hadde ingen kamerater, altså jeg vokste opp alene fra 0 til 6. Og da hadde jeg ikke så mye annet enn musikken og barnebøker og lefle med. I love this shit. Skikkelig hippie-tekst. Det var tyngden her som gjorde det at når jeg først hørte Metallica, så sa det pang, og da var det sånn helt utvilsomt, så måtte jeg spille... Sure. Men jeg tror det var sånn, det var destined at jeg skulle møte den tyngden fra den skiva her. Så han så fin vibrato på stemmen nå. It makes sense noe så inn I hampen. Just want you to be happy. Even if it's not with me. Hvis man bare kunne forent den majestetiske greia som gjør det hip. Hadde til dels med litt mer sinister budskap til Black Sabbath. I think I hear the flower children calling. Så hadde det vært en tyngre verden.